Står jeg med Sogndal G19-spiller Adrian Anhenger Solberg. De er nødt til å spille kamp mot Honka og 1-1 og videre spill ute i Europa. Hva tenker du om kampen i dag? Kampen har vi startet ganske bra. Det er de første 30 minutter, så har vi 1-0, og så får vi et mål imot. Og så blir kampen resten at vi forsvarer oss, og så setter vi på kontringer. Og da synes jeg vi gjør det ganske greit. Du får jo den som putter 0-1-skåringen til Sogndal. Kan du fortelle litt om det frisparket? Nei, det var jo ganske nærme da. Så jeg tenkte at hvis jeg skyter hardt i keeperen her, så er det større sjanse at den går inn enn hvis jeg prøver muren. Så da gjorde jeg det og gikk han inn, og da var det nydelig. Nå venter Sheriff på dere i neste runde. Er det kjekt å spille mot internasjonal motstand? Ja, absolutt, absolutt. Det er noe annet å spille internasjonal motstand. Det er klart. Så da vi bare gleder oss. Det var Egon da, så takk skal du ha, så får du ha lykke til videre i turneringen.